God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min navn. Mitt navn er Fredrik, og velkommen tilbake. Dette er det sykeste du har sett på min kanal. Utrolig godt å ha deg tilbake, og vær tilbake. Vi skal ta og reagere på noen syke klipp som vi selvfølgelig finner på YouTube, for det er den beste her plassen på hele internett. Of course! Så som alltid så har jeg plukket to spennende klipp i dag som skal ta og se, så da tar vi bare å kjøre på. Så i dag i alle fall så er mine forventninger, de er helt oppi her, altså de er skyhøye i dag altså. I dag så har jeg virkelig lyst til å se noen syke klipp, så da skal vi se her nå. Her kommer det et fly som nesten kjørt på, og fy flate, som nesten kjørt på den mannen her når han skulle land. Åh, steike. Det der var utrolig nærme. Det der var skikkelig når jeg døde og ble det så. Det der var virkelig som German dude just enjoying the sun. På further inspection damage is visible and had to be repaired. Ok, så flyet da ble skadet av dere. Der ble det. Ja, ja, det er noe så. Skal vi se her nå. Jeg digger når vi ser sånn trafikkvideo. Spesielt når de er med i go-koi. Ho-ho! Skal vi se, hvem var jeg som skylder det der da? Men seriøst, det er så nære altså, da han baila, eller da han skikkelig, at det klart virkelig å komme seg inn. Nei, det var morsomt altså. Men her vet du, her ser du som det ikke går etter planen, for nå går det virkelig fort, og det går virkelig rundt og rundt og rundt mot havet. Han er sånn sikkert å plaske seg til havet, eller ikke sånn her? Hvis han ikke får fallskjermen snart, så kommer han ut av vannet. Det er fortsatt langt igjen da. Men Jesus Christ, det blir en lang svømmetur i alle fall. Og her har du ikke meg, jeg tenker på svømmetur. Ikke på at den overlever, men jeg regner med at den får til å overleve, at den får til det der. De har vel noen reservefallskjerm, forhåpentligvis, det håper jeg. Hvis ikke, så går jeg bare med en gang. Da bare lukker jeg igjen og bare latt som ingenting har skjedd. Ok, men nå nærmer den seg, altså nå nærmer den seg skikkelig der vannet der, og får den ikke opp reservefallskjermen da, så plasker den rett til vannet. Og det er sikkert sånn det skjer også. Han har sikkert fallskjermen opp også. Men at den tar ikke like mye... Skal du si, den tar ikke like mye vinden. Oi, nå går det fort der. Å fy flate, hvor fort det går. Steke, det går sikkert 10 ganger mye fortere enn vanlig også. Men fallskjermen er jo oppe etter nå. Jeg aner ikke, men nå er det ikke før. Nå er det ikke før. Nå er det ikke før. Å, dæven, hvor fort den spinner. Er det vannet eller er det på flata, skal du si? Steike, han var fort. Han var fort. Rett i... La det ikke havet. Men landet i træren. Å herregud, det var sykt. His parachute didn't open properly. Ok, så nå ble den... Ok, så han åpnet paraplyen. Men den kom ikke... Men den åpnet ikke etter planen. Nei, der ser du ikke, ja. Der ser vi. Der ser vi. Å fy flate. Ok, så den er klart å få åpne, så får den ikke dundra ned i hunder og... Ja, fort ned så er jeg ganske happy. Jeg håper han overlevd. Kompisen han var sikkert at han var nå. Rett i buskene, eller er det buska? Ja, ja, det er trær. Nei, jo, det er buska sikkert. Haha, jeg vet ikke. Litt artig egentlig. Gjør buska, ja. Ja, ok, nå er jeg spennende på hva som har skjedd. Hva er egentlig som har skjedd med denne fyren her? Ok, han puster i alle fall. Han er i livet. Kjempebra. He only sustained a close loan and broken ankle. Ok, så det var ikke sånn skikkelig vanlig. Ja, så han didn't open his reserve chute because he feared he wouldn't open as well. Ok, landing in blackberry bushes. The most definitely saddest life. Ok. Det var bra det ikke var på asfalt da, men hvorfor ville han ikke åpne reservefallskjermen? Hvorfor hadde det tatt det? Selvfølgelig ville den åpne seg. Forhåpentligvis. Åh! Da var det kraftig vind da. Åh, den her vet jeg. Den her har skjedd. Den her har skjedd. Fy med bildøra. Åh, visst det ikke jeg. Den her har skjedd han i... Den her har skjedd om og om igjen før, altså. A bit too close for comfort. Ja, det må jeg virkelig si. Fy flate. Hvis den her bildøra kommer rett mot den, så har den seriøst blitt skadet. Tykk jeg akkurat den hadde kommet til å døde der her, men det har vært... Det der da? Skjedde der, ja. Hva som skjedde der, egentlig? Hva som skjedde der? Hva som virkelig skjedde der? Uff. Åh! Det var lasten min som kom, ja.
Det var lastebil. Det kjørte jeg ved Sally didn't survive. Nei, han døva. Ja, det der er sykt. Det der er sykt. Det der er seriøst sykt. Det der var seriøst sykt. Å, herregud. Sikkert bremsene var ødelagt, eller jeg aner i alle fall ikke. Men det der var ganske sykt klipp. Det, jeg merker at det begynner å nå dere skyhøye forventningene mine på episoden her, altså. Det gjør det. Men det der var crazy, ass. Det der var seriøst sykt. God damn. Ja, men husk å bremse, folkens, noen som begynner å øvelseskjøre, eller vet du for dem er noen som kjører bil, eller motorsykkel, eller trehjulssykkel, eller hva så vel? Ja, men vi går i alle fall til video nummer to, or nummer dos. Alright, da er vi i alle fall oppe i alpinbakken, der vet du, det er, ja, i Telluride, Colorado, ok, 2014, det er en stund siden nå, det begynner faktisk å bli en god stund siden også. Jeg er egentlig ganske glad i sånne videoer som dette, men spesielt når det er bra filmer. Ja da. For da får jeg skjedd ekstra masse. Det er så vanskelig å se når det er snø, for det ser liksom så flatt ut. Det ser liksom ikke så ille ut som det egentlig kan være. Men han her kjører i alle fall ganske bra. Han freerider. Har det artig. Har det moro. Det er folk som har kjørt før, kjører jeg også. Hva som skjer med den der luringen her, det er jeg veldig spent på. Veldig, veldig spent på faktisk. Så han kjører nå, kjører som han har kjørt her før, kjører det som i hvert fall. Eller så noen andre, eller kanskje ikke, eller kanskje ikke, eller kanskje ikke. Steak! On the way down, his GoPro got separated from his helmet. Oh ja, ok. Shit! Minor shoulder injury, has good spirit and was happy to share this video. Åh, steik, ja. Devven, never had an update if you don't have the necessary knowledge of the terrain, know your limits. Selvfølgelig, alltid. Valencia i Spain, det her, åh, her skal jeg faktisk. Om en uke. Så på så, hva er det for noe? Hva er det for noe? En tonne? En bil? En bil? En bil? En bil, tror jeg. Fy flott, jeg kommer til seriøst hvor høyten jeg kom. During this factory fire, only one nipple resire burns. Men det må være en bil, jeg tjener en bil, da. Steke! This narrow missed all those people. Åh, herregud! Det der er sykt. Det der er seriøst sykt. Hvorfor er en bil som hoppet langt? Hva som skjedde, da? En bil veier jo mange tonn. Hvorfor plutselig bare ble den skjøttet langt opp i været? Simon's Ryan, sikkert noen som motovlogs. Motovlog og YouTuber. Ingen stopper. Ingen stopper. Wow. Ingen stopper på rødlyset. Absolutt ingen. Seriøst? I alle dager, det var ingen, seriøst, det var så mange som var her, det var ingen som stoppet på rødt lys. Sjokkerende, ass. Jeg er seriøst utrolig glad for at jeg ikke bor innan der jeg ser videoen der. Ja! Åh, det er sånn her ting du sitter i, og så blir det bare sluttet å bevære. Ja, åh, de gidder det, det er jævlig tøft. Men jeg kommer aldri til å tørre det der selv. Aldri. Det går tøft. Nå går den ned, ser det som. Jeg stoler virkelig ikke på sånn her, altså, i det hele tatt. Selv om det er som jeg fører her, hvis jeg noen ganger skulle ha prøvd ut. Men jeg stoler ikke på det her. Men nå blir det lang gåtur, ja. Nå som skal bare være på lufta. Men det er tøft, altså. Det er tøft. Det synes jeg er litt kult, egentlig. Jo, har han stoppet? Nei, han kanskje ikke stoppet. Hva nå? Kom på lufta. Opplevd sammen med. Så spennende, så morsomt egentlig. Så fort frem han ikke krasjer en plass. Kjemmer han seg opp der da? Åh. Åh, steke. Det går fort, det går fort, det går fort. Åh. Skje der, da. Skje der, da. Skje der, da.
Så spennende. Ikke at det krasjet, men det er litt fascinert egentlig over det der tingene han har på seg sitt. Jeg vet ikke hva jeg heter. Men herregud, det der så ikke bra ut i hele tatt. Han ble jo dregget nedover. Au! Men hva skulle den inn her da? Så ikke bare utforsk, men i alle dager. Overlevende, eller hvordan gikk det? Han overlevde i hvert fall. He only broke his tailbone. Au, det var jævlig vondt. Det var skikkelig vondt også. Au, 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 au. Det hørtes ikke godt ut i det hele tatt. Og der da, se her. Å, herregud, det her må jo koste mye penger, tror jeg, det her med maskinen hans. Yes. Det er ikke noe... herregud, hvor mye tro av. Jeg er så glad for at jeg ikke skal rydde opp det her. Ja. Skummelt. Skummelt, kompis. Skummelt. Herregud. Alright, så da er vi i Cervinia i Italia. I Italia. Oh, damn. Doesn't look too bad, right? Nei, men nå får vi se fra en annen vinkel, sikkert. Eller... ikke. Stoppa han der, Anja. Han stoppa der, Anja. Steike. Han kunne altså ha dottet ned mellom denne sprekene der. Han hadde sikkert plass til det også. Hvis nei, han hadde ikke ut, nei. Å, herregud. I'm sure he wouldn't have fallen down where he was. I have shit my pants big time. Ok, nei, men jo. Dette var jo egentlig utrolig, utrolig spennende. Vil jeg da også si. Det er nådd for å si sånn mine skyhøye forventninger til denne episoden her. Så absolutt, det var noen skikkelige syke klipp. Veldig, veldig bra klipp også faktisk. Veldig, veldig glad for at jeg så gjennom akkurat de to her. Så jeg håper jo selvfølgelig du også likte de to klippene her. Håper jeg så virkelig. Hvis du gjorde det i alle fall, så husk å klippe igjen en tommel opp, ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før av, så får du ta og følge meg på Facebook. Du får ta og følge meg på Instagram, og du får selvfølgelig også ta alle eventene på Snapchat. Du finner også linker i beskrivelsen, som gjør dette mye mer lettere for deg. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, som snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.